We are your best, possibly your only defense against the Decepticon threat. Says you. Hey, Fleshy. Did anyone get splattered on that freeway? Team Prime knows when to use force. And how much to use. Bulkhead! Jeg trengte den! Enough. Yes. Go on, Scout. Obey my will. Bumblebee! Jeg trengte den. Hva skjedde med deg egentlig? The boss thought you needed backup, huh? Om du nu undrar så anser Optimus att du behöver någon som vakar över dig. I'll be sure to be on my best behavior, Doc. Sluta kalla mig doktorn. Whatever you say, sunshine. So, all of Team Prime's busy chasing down these 4 Iacon relics? Ja, de 4 som vi känner till. There's more? Megatron har tyvärr tillgång till hela Iacon-databasen. Men vi vet inte hur många reliker eller massförstörelsevapen som Decepticons har. No worries, Doc. I got your back. Jag heter inte doktorn och jag behöver inte någon assistans. Det bevisade jag redan under Cybertron-kriget. What's that? Soundwaves overvåkningsdrone, laser beak. Wheeljack, fortsett jakten. Soundwave bruker bare dronen for å distrahere oss. I welcome a good distraction. Og så kom han rett mot meg, og jeg... Vel, kom han, Bulk. Kom mot meg. I don't want to hurt you, Ratchet. Jeg sa, kom mot meg. Hoa! What was that? Du har fått konkurranse, Bulk. Jeg er litt sterkere enn jeg var før. Og så en smule raskere. Tror du at du tar meg muskelbil? Pingle. Går det bra med deg? Did he just? Stronger, faster, studlier. Hvorfor sånt hastverk? Just trying to get as far as I can from the Autobot stink. Vet sjefen din at du har en skitten munn? Kanskje jeg bør stikke innom ham og si det? Get melted, wheel grinder! Smelt vekk? Det var en god idé. Jeg spør deg ikke en gang til. Hvor er Megatron? Ratchet, what are you doing? Oppnår resultater. And breaking protocol. That was a Decepticon minor. Servant class, not warrior class. La meg gjette. Jeg er bare en lege. Autobots do not inflict harm unless all other options have been exhausted. It is what separates us from the Decepticons. Nei, ha! Er dette virkelig det rette tidspunkt for et nytt foredrag, Optimus? Du oppdaget vel ikke Megatrons nåværende posisjon, gjorde du? Vel, jeg gjorde. Og du vet ikke hvor det er et lager av rå energon klar til å hentes ut? Jeg vet! Come on, Ratchet. Calm it down. Ro er det siste vi trenger. Ro er grunnen til at vi mistet Cybertron. Kongene har et krigsskip, en hær. All denne energonletingen, tror dere ikke at Megatron lader opp til noe stort? Vi sløser med ressursene våre ved å lete etter brødsmulene hans når vi virkelig trenger å ramme ham hardt, og ramme ham akkurat nå. Akkurat der det gjør vondt. A direct assault on the Decepticons would only provoke retaliation and lead to incalculable losses. I will not endanger innocent human lives. Du har ikke noe problem med å sette våre liv i fare. Bare spør Cliffjumper. Jeg glemte det. Han kunne ikke være her i dag. That's it!
Vet du hva som er ditt problem, Optimus? Til å være en så stor, sterk bot er du blaut. Du slo ikke Megatron sønder og sammen når du hadde sjansen. Mange sjanser, faktisk. I'm afraid that the synthetic energon has impaired your judgment, old friend. I am confining you to base until further notice. Bumblebee, bridge us back. You were supposed to have located a fresh energon source by now. Apologies, Lord Megatron. We got a little distracted by the new Autobot who attacked us. Really? And what new Autobot would that be? Well, That is your fearsome new adversary? He's Optimus Prime's medic. Å nei, Megatron. Jeg er din dommedagsdoktor. All right, then. For Cybertron! Ratchet is rather more spirited than I recollect. La oss se nå, hvor er den? What is it? Det vil du finne ut. But Ratchet, shouldn't I be doing the work? Bare se, ikke rør! Og lær. So, we're just gonna go help Jack and Miko finish their... Uten mitt overoppsyn. Dere vil at alt skal bli riktig, ikke sant? Så se, en mester i arbeid!